Da skal vi se på et eksempel på uavhengighet og multiplikasjonssetninger. Så du slår 5 balanserte terninger. Hva da sannsynligheten at du får ikke 6 like, men 5 like femmere, for eksempel? Altså jatsi. Hvis vi nå nummererer opp terning 1, terning 2, terning 3, terning 4 og terning 5, så kan vi kalle store T1 at terning 1 blir 5, store T2 at terning 2 blir 5, 3 at terning 3 blir 5, T4 at terning 4 blir 5, og T5 at terning 5 blir 5. Vi vet at de individuelle sannsynlighetene, PT1, er lik PT2, er lik PT3, er lik PT4, er lik PT5, og alle sammen er lik 1/6. Alright. Så la oss se på hva sjansen for å få jatsi. Dette her er jo en tellesituasjon. Så jatsi, det er da T1 og T2 og T3 og T4 og T5. Kall den for T. Så P av T er da lik antall mulige T delt på antall gunstige delt på antall mulige. Så her regner vi ut snittet. Det er da, hvor mange muligheter har vi? Jo, vi har bare én. Én mulighet for å få 5 like. Hvor mange mulige utfallsrom er vi? Jo, det er 6 opphøyd til 5. Så dette er sannsynligheten 1/6 opphøyd til 5. Men legg nå merke til at hvis vi nå ganger T1 med hverandre nå, med 2, PT3, PT4 og ganger PT5, så får vi 1/6 ganger 1/6 ganger 1/6 ganger 1/6 ganger 1/6, som er lik 1/6. Med andre ord så er alle disse her gjensidig, kaller vi det, gjensidig uavhengige.